som lærling kan du ikke bare sitte og vente på at ting skal komme til deg. Altså sitte og vente på at ting skal skje. Du må ta litt initiativ selv og så være litt på hogget. Jeg heter Nileta, jeg bor her på Lindesnes, og jeg er TAF-lærling som prosessoperatør ved G Healthcare. Jeg lærer best av å gjøre ting i praksis, kanskje i stedet for å se på papir på skolen eller andre ting, så setter det seg mye lettere hvis du får prøvd det selv. Og ja, for utfordring i det. Jeg heter Ole Jakob, og jeg er tømrerlærling hos 24 AS i Kristiansand. Jeg er sykt glad i data og finne ut av hvordan ting fungerer og alt sånt. Så det er nok derfor jeg har valgt den veien jeg har. Selv så føler jeg at praksis er vel bedre enn teori. Det er på grunn av at du får det inn på en helt annen måte når du jobber med faget enn når du sitter på skolebenken. Så det er jo en av grunnene til at jeg har valgt å bli lærling, og jeg vil mye heller sitte igjen med et fagbrev enn en bachelor. Når du er lærling, så blir du tildelt et visst ansvar, og da ender du opp med å få en mestringsfølelse. Og det gir deg bedre selvtillit gjennom læretiden. Som lærling så blir det krevd av deg at du stiller opp på tida, og at du tar initiativ og gjør det du skal i henhold til de standardene som er satt. Så nytter det ikke å bare vase vekk tida hvis ikke det er noen ting som skjer. Da burde du sette i gang med å ta initiativet selv, se om det er et eller annet du kan gjøre som du ikke er blitt spurt om i det hele tatt. Og sånne småting. Som lærling så har de bruk for deg. Du er brukeren, du er nyttig til noe, og de ønsker å ha deg der. Men du må selv også vise at du har lyst til å være der. Det begynte tidlig da jeg var veldig interessert i bygging og snekkerarbeid. Men etter hvert som jeg ble eldre, så dabba det litt av og var ikke så interessant lenger. Men når jeg skulle velge utdanning, så fant jeg ut at det var tømrer jeg ville bli, og det var det som var gøy, og det som gir meg motivasjon. På jobben begynner vi tidlig. Vi møter de andre kollegaene, og vi diskuterer og finner ut hva vi skal gjøre i dag. Så får vi tildelt oppgaver, og så bygger vi egentlig alt fra eneboliger til brygger og garasjer og det meste du kan bygge i tre. Jeg jobber mest sammen med de andre ansatte, men av og til hvis det er noen greie jobber, så kan jeg gjøre det alene. Men da har jeg fått instrukser på hva jeg skal gjøre først da. Og så jobber vi egentlig frem til klokka er 14:50, og da er arbeidsdagen slutt sånn sett. Så da er det ikke noen prøver eller lekser når man kommer hjem. På fritiden så fisker jeg litt og spiller litt fotball. På jobb så møter jeg jo veldig mange forskjellige folk, fantastiske folk, og som er glad for at du er der. Og selv om mange av de er litt oppe i alderen og litt sånn forskjellige, så er de nok så unge til sinns. Og det blir det bra miljøet ut av. Og de er jo erfarne fagfolk som er der for å hjelpe deg ut, sånn at du selv kan ende opp med fagprøven en dag. Faderen min er jo den instruksjonslederen min som er satt opp til å følge meg opp fram mot fagprøven. Han er den som skal vise meg prosessene og lære meg prosessene. Og henvise meg til andre folk som jeg kan få hjelp av hvis ikke han selv strekker helt til. Her på jobb så er det veldig stort aldersspenn, så det er alt fra 20 til 60 år.
Ja, det er veldig, veldig bra miljø. Altså, selv om du er lærling og ikke kan så veldig mye, så er du en av gutta. Du får prøve på ting, og ja, de behandler deg som om du skulle vært en voksen person. Ja, de forventer at jeg gjør det som jeg får tildelt skikkelig og ordentlig, så blir det greit. Og så forventer jeg de at jeg får god oppfølging og god veiledning på hva jeg skal gjøre og få hjelp til det. Selv synes jeg det var veldig greit at du som lærling får lov til å tjene noen penger i løpet av den lærlingtida du har. I forhold til de som sitter på skolebenken og tar skole, så får du et helt annet syn på økonomi og alt sånn når du faktisk kommer deg inn i jobbverdenen. Sjansen for fast ansettelse, enten der du har vært lærling eller andre plasser, er veldig stor når du da endelig sitter med et fagbrev. Og som fagarbeider så har du bra lønn, og sånn som på G der jeg jobber, så har fagarbeidere bra betalt. Men det viktigste er jo kanskje ikke akkurat lønna, men at du faktisk har det gøy med det du holder på med, at du liker det du gjør, at du trives. Ja, det beste med å være lærling, det er å du får brukt hodet og hendene og få mye frisk luft. Så du får brukt kroppen mye, og du kjenner det på ettermiddagen at du har jobbet. Og så tjener du litt penger, så du har jo råd til bil hvis du har lyst på det. Det er veldig greit i dette faget her, da, at du har bil. Det er mye lettere å gjøre ting praktisk og få gjort det ordentlig og lære det selv, sånn at det sitter. Og så kommer du veldig raskt ut i arbeidslivet og setter hvordan det fungerer her. Når man skal skaffe seg lærlingplass, så er det viktig å være tidlig ute. Søke på alle mulige forskjellige plasser, det du rett og slett kunne tenke deg. Og det gjør heller ingenting om du søker på ting som du i utgangspunktet ikke er kvalifisert til. Nesten alle yrker tar jo inn lærlinger, og det er så vanvittig mange muligheter der ute for alle. Så det er egentlig bare å ta opp telefonen og ringe, ta kontakt, stå på egentlig. Så hvis du får et nei, så finnes det jo tusenvis av andre muligheter. Jeg ble jo kalt inn til intervju, som de fleste blir. Jeg tror nok folk generelt ser på et jobbintervju som mye verre enn det egentlig er. Men i utgangspunktet så er det egentlig bare å stille opp på tida og snakke positivt om deg selv. Jeg fant ut hvor jeg hadde lyst til å søke, så jeg ringte sjefen selv og fikk ordnet utplasseringsplass. Og i slutten av den perioden jeg var ute der, så fikk jeg lærekontrakt. Og det var ikke så stas å ringe der og da, men jeg tenkte å bare gi gass og satse på det beste. Det er best å ta tak selv. Du kan ikke vente at andre legger tingene i hendene på deg. Verden er full av muligheter, så det er ikke så mye verre enn å bare gå ut og bruke dem.